Hallo alle sammen og velkommen til... Velkommen til en ny... gaming-video på denne kanalen som det ikke har vært på en stund. I dag... skal vi også spille Lego City, som vi ikke har spilt på en stund heller. Ok, jeg visste ikke at jeg hadde en save som jeg hadde spilt på i 5 minutter. Ja. Vi... ok, vi er tilbake igjen, og jeg har funnet den rette. Og... ja, vi hadde vært på bondegården, og husker jeg. Ok, her er... Saurus, Rex, who would want that? My private buyer, but trust me, okay. He's nobody you'd want to meet. He's starting to be a real... I shouldn't say. Just give me a call once you got it out of the museum. Sure thing, Vinny. Ok, så da skal vi til museumet i Uptown. Oi, jeg har ikke bygget denne nå. Jeg har ikke råd til å bygge den. Da må jeg seriøst bare finne meg en bil her da. Ok, hvis min onkel kaller til å finne ut hvor du er, jeg skjører det med ham. Takk. And maybe don't tell the chief just yet? Sure. I'm gonna speak something. De grisene, de grisene var jo forsvunnet. De hadde stukket av alle sammen, vet du. Så da skulle vi... så nå er det griser rundt omkring i byen her. Eller rundt omkring overalt, egentlig. Og så er det sånne kanoner også. Så vi kan føre dem til kanonene og skyte dem til bondegården. Ble det kalt spoiling? Men buss. Ja, buss. Jeg er politi, og jeg skal til bussen. Nei, buss. Jeg gir deg ikke bot, men jeg vil ha buss. Sånn. Da kan bussen bare kjøre meg dit jeg vil. Ja. Home your skills. Who are you in the danger room? Just move to my groove. Case in point, watch how I am.
Ok, da vi der. Ellie, I'm at the museum, but I don't see... Åh, det smiler! I checked the blueprints. The only way in is from the rooftop. But there's no way to climb up there. It's okay. I've got an idea. Kom igjen. Are there any taller buildings around here which can be climbed? Maybe the art gallery? Why? I just got hold of a chicken. I can use it to glide from the art gallery's roof to the museums. Wow. That is not a sentence I thought I'd hear today. Good luck, Chase. Okay. Let's go. Kom igjen. Sånn. Okay, let's go. Kom igjen. Heia! Her kommer jeg. Okay, jeg øler hvis jeg skurer der borte. Ok, da. Da går jeg bort hit. Til det øyeblikket alle har ventet på. At jeg skal klatre opp. Dit! Ha, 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 ha! Så, la oss gå. Ha, det rinte. Ok, vi er nødt å bli til bonden og plante noen planter der, sånn at de kan komme oss opp. Ja, klatre det opp. Og jeg synes bonden er så kul. Bare se. Og så, skyte ut av en høne, skyte egg ut av en høne. Jeg kan egge ting med det. Det synes jeg er kult med det. Ok. Åja, ok. Så, la oss komme oss bort hit. Åh, kom igjen. Yay, ok. Det var veldig pro. Yay. Ok. Over til barneprogram. Ok. Der er rød. Rød betyr stengt. Og grønn betyr åpent. Vi må finne en farge her som er grønn. Hvilken farge er grønn? Er det den? Nei. Er det den? Nei. Er det den? Nei. Er det den? La oss prøve. Nei! Er det den, kanskje? La oss prøve. Ja! Vi åpnet døren! Ok. Da er vi her ute, og jeg vil opp dit. Men det er litt vanskelig. Ok. La oss plante her. Åh, en blomst. Åh, enda en blomst. Ok. Ha, nei. Ok. På tide med en stunt. Ok. Jeg går i stunt dressen min. 3. Så en... Haja! We need to
Ok. Nå skjønner jeg faktisk hva jeg må gjøre. Ja. Ok, da er det på tide å gjøre det siste og beste stuntet. Og så opp denne veggen. Og så opp denne veggen. Og så... Anjanko, så søt du er. Ja. Ja, så søt. Ok, jeg må nok ødelegge denne. Og så bygge. Jeg vil først klatre opp her. Ja. Jeg vil klatre opp her. Maybe. Nei. Umulig. Åh, hvor fører disse hen? De fører bort dit. Oh, se! Der borte er det en gris. Oh my god, oh my god. Vi er straks på toppen av Måns bygning. Ba, ba, ba. Og jeg vil opp der. Ok. La oss ødelegge og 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 ødelegge. Hvor kommer vi nå? Vi må opp. Vi må bli til politi. Og vi må opp. Ba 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 ba. Kom igjen. Ok. Jeg skal ned den stigen, det er det jeg skal. Ok. Der. Boom. Let's go. Hvor kommer vi nå? Men jeg vil jo ta den der grisen, jeg. Jeg vil ta den grisen. Don't worry about this job, Chase. Consider a payback for how much the gift shop charged for that dinosaur pen when you were 11. Det ligner litt på Spider-Man. Det minner meg om Spider-Man. Av en eller annen grunn. Oi. Feathers. Four letters. Down? No, across. Wow. Åh, du er din bæsjepom. Sånn. You are under arrest of the police. Åh,
og du er så eil. Og det er noen store, store fisker. Det var kjedelig. Det var ikke kjedelig, men det var gøy. It fell out the back of the plane, reaching a terminal velocity of 500 miles an hour. Okay, her er noen fisker. Ah! Telefonen ringte. I just called Sheriff Huckleberry, and he told me that he hasn't seen you in hours. Where are you? A lead came up, Chief, and I think it points straight to Rex. So, not only have you ignored my orders, you're probably about to take something expensive again. Are you sure this is connected with Fury? Yes. Vinny's asked me to get the museum's robotic Tyrannosaurus Rex for someone. It can't just be a coincidence. Den måtte kan komme inn der. All right, I'll let you follow this one, McCain. But if it doesn't lead to Fury, then that T-Rex won't be the only extinct thing around here. Åh, der er en kul bil. Åh, den fikk jeg lyst på. Åh, kanskje. Ok. Jeg skjønner. Åh, der inne er det noe. Jeg tar den, takk. Og så stikker jeg med den. Nei. Nei. På den, sånn. Og der kan jeg trekke i den. Og hva skjer da? Åh, den bilen vil jeg ha. Kan jeg ikke gå opp i all? Ok, politi. Sånn, ja. Ja! Bang. Oi. Der kjører bilen. Problemet var, jeg vil ha bilen. Åh, jeg ville jo kjøre bilen! Søren. Ok, jeg må ta de. Nå. Ok. Ta meg bort her. This is the largest known silver Lego ingot to ever be found in the Bluebell mine, discovered by Silas Fletcher when it fell on top of him. It was kindly donated to the museum by his next of kin. Also good. Okay, der det tog, og jeg vil se hva som skjer der. Was unveiled at the opening of Lego City's very first train station. It wasn't used until 2 years later, when a second station was finally built. Okay. La oss nå bygge dette så vi kan komme oss opp. Dit, for jeg vil opp dit. Åh, kult! Yay! Ok, før vi gjør noe mer, så vil jeg bare nett prøve å komme opp på det der greiene, på det toget. Det må jo være en måte. Åh, nå stikker jeg av. Yay, jeg sprang den. Det var litt synd egentlig, for det var en veldig kul sak. Oi! Toget begynner å virke. Så står den igjen. Wow. Ja. Hva kan jeg gjøre med den, liksom? Ok. Og så det er det jeg må gjøre. Oi. Ok. Jeg skjønner. Ok. Kult. Ting begynner å skje her.
Ok, da går jeg bort hit, og så tar jeg den. Og så tar jeg den. Og så setter jeg den på her. Og så skrur jeg på den. Ja, ok. Det var kult. This is the historic Lego City Tram, which was sold by con artist Tricky Jimmy to no less than 12 separate customers, all of whom neglected to notice that their receipts clearly stated carriage is not included. Så hvis jeg nå treffer den, hva skjer da? Å nei, ikke stikke av med firen. Ja. Ok. Men jeg skal ikke ned der nå. Jeg vil inn dit, jeg. Det der ser kult ut. Ja, jeg må gjøre oppdraget på nytt igjen. Det må jeg gjøre. Ok, jeg setter den der, Hva skjer? Nøkkel! Ok! Så da kommer jeg inn der. Det var deg. Da kan vi få den saken som står borte med politistasjonen. Nå har vi råd til den. Det er jo deg. Ok, da går vi til neste sak. Vi kan egentlig bare gjøre dette også. Så det er gjort. Ja da. Ok, her står det at jeg må sette ned en sånn ting. Og da må jeg... This oil derrick is over 100 years old. Oil derricks are named after the inventor. Ikke mulig å ødelegge den. Ok. Jeg bare lurer på hvordan hulse jeg skal gjøre dette. Skal vi se. Jeg må i alle fall finne en sånn eske jeg kan sette der. Ja. Ok, hva er en stor retter? Ja. Da bare tar jeg den med meg. Sånn, da kan jeg bygge litt. Takk. Ok. Noen. Sjokolade på en lørdag, vi fikk sjokolade. Sjokolade til lørdagsgat. Nam. At jeg ikke tenkte på dette. Her! Det her vi snakker om, ja. Ja, nå skjønner jeg. Ok. Da skjønner jeg. Ok. Så det er sommer på dagen. Og så gå tilbake igjen, liksom. Sånn, ja. Perfekt. Så da går vi her. Og så heiser vi den opp. Der er han. Med vår brikke. Yeah, det var gøy. Ok, da fortsetter vi på det vi faktisk skal gjøre. Det var jo bare en liten bonusing. Reconstructed from 843 pieces dredged up from the bottom of the ocean. There were quite a lot of bits left over, so it probably wasn't up. The dinosaur exhibit. I need a lot more bricks before I can use that super build. The T-Rex is bound to be in there. Okay. Hva kan vi bygge her? Yellow Devil. Okay. Det kunne vi hvis vi ikke bygge. Det var litt dumt. Det er mulig å gå inn her. Depicts the gathering of moon rocks. Once thought to be an exciting new building material, as strong as normal rocks.
Åh! Yay! Det var greit. Ok, her er det veldig mange interessante ting som jeg har veldig lyst til å se på, så la oss se. Ok, det var ingenting, det var bare det der greiene. Så la oss hoppe over i skipet og se om det er noe vi kan gjøre der. Ok, så det er sånn omtrent ingenting vi kan gjøre her. Tenker jeg i hvert fall jeg. Det er jo egentlig ikke det. Tenker jeg. Denne greien er jo laget av metall, men det går ikke an å gjøre noe om den. Kanskje vi kan gjøre noe om den senere. Ok, det er i alle fall ingenting å gjøre på skipet, så det må jo være noe vi kan gjøre her. Ah, en rødhale der. Det var litt stygt. Det var litt stygt. Åja, oh, det er jo vi der borte fra her, ja. Professor Patrick Palmer was the founder of Apollo Island. A scientist since he was 8. It took him many years to be taken seriously, as his pointy hair and maniacal laugh led everyone to believe he was either mad, evil, or both. Okay, so han fant Apollo Island. Og de har sperret han inne fordi at han er litt gal. Det ser ut som en robot, egentlig. Men ok, her borte er det er liksom disse to rommene, og så er det det her. Så det er en eller annen måte jeg kommer meg opp der på. Ja, se her oppe er noe spennende saker. Som jeg har veldig lyst til å finne ut hva er. Men for å gjøre det så må jeg liksom, ja. Oi. Det skulle jeg ikke gjøre. Jeg må opp. Nei! Har det der blitt seriøst? Sånn helt seriøst? Ja. Ok, bare glem det. Vi er tilbake igjen. Der vi var, og vi skulle finne en måte å komme oss opp på. Ok, vi kan bygge den. Oi, ok. Ok! Det var faktisk en ting vi skulle gjøre. Det visste jeg ikke. Ok, så da går vi bort hit. Skal vi opp hit? Jeg vil opp! Der. Sånn. Ok. Og så klatrer vi opp denne stigen. Og perfekt, her er vi. Sånn, ja. Jeg bare gjør ferdig denne siste her, for moro skyld. Så fint. Så da har vi den. Nei! Hva i huleste var det? Sånn. Ok, da går vi opp hit. Nei! Måtte jeg ta den sjansen. Hvis jeg ikke hadde tatt den sjansen, så hadde jeg vært oppe nå. Og nå er jeg oppe, heldigvis. Woho! Der er vi. Ok, så her er det noe. Her ser det ut som det kan være noen spennende saker. Men det var vist ikke så spennende saker likevel. Oi. Hallo, fyr. Han der gadd visst ikke å prate med meg. Ok, jeg går etter disse sporene og jeg finner en ting. Det var sykt enkelt. Der var det noe.
så ska jag sätta den där. Blir han glad nu när jag gör det? Okej. Okay. Han tänkte inte på det. Okej. Okay. Och var ska jag nu? Och nu kommer jag bort till hans sida. Han skumlar där. Och det är så skummelt, bombebärs. Den här fjärden är så skummel. Jag bara drar en svak. Åh, oh, hoho! Spännande. Vad får vi här då? Nej, ah, okej. Okay. Jag lurer på om vi må göra det en gång till. Nej. Nej, åh. Okej, okay. Då kan vi komma oss upp här. Åh, det här är gøy, det här är gøy. Så går vi här. Åh, nu begynner jeg å skjønne ting här. Nu begynner jeg å skjønne ting här. Och så ska vi hoppa ner här. Och så ska vi ta den. Perfekt. Så går vi in där. Okej, okay, perfekt. Då har vi det. Och då är vi här inne. Vi ska ta det där ägget så det som. Well, that certainly isn't a T-Rex. Oj. Åh, vill du ta mig? The best known facts about pterodactyls is that they have a silent pee, which they use to blind their prey before attacking. Okay. Let's go. Ja, kom igen då. Okay. Och där. Okay. Okay. Oj. Oj, nej men. Okay, sån. Oh, ett fjär, det är kul. Ett fjär, tänk dig, ett fjär. Okej, så då ska vi komma oss bort hit och så ska vi. Wow, vi kilar slätta. Åh, hej, Bärsman. Enkelt. Da blir vi den her, og så tar vi den, og så stikker vi av med den. Og så går vi bort her. Og så skal vi sette den oppi her, og så stikker vi! Bang! Og så tar vi han der fire, for han liker vi ikke. Og så trykker vi på denne her. Och den öppnar sig så då kan vi gå in där och det är sjukt gøy. Oj. Så som jag sa, det är sjukt gøy. Okej. Så då ska vi se. Må jag väl. Okej, så det ser ut som vi kommer oss över här senare. Du är tatt på fersken av politiet. Åh, nej, det var innespärrad bil. Dab. Så dab som det går nu. Där. Men. Men hva slags bil är det? Åh, det var en kul bil. Okej, okay, så detta må vi ta med Rex Fury senare. Oh, great. They haven't built the T-Rex exhibit yet. I better find some super bricks. You know, this is exactly how stuff like the Brontosaurus happens. Så hvor mye trenger vi for å få den her da? Okej, så vi trenger en god del mer. Så la oss gå på den her. Og så ser vi oss rundt. Hva kan det være for noe? Okej, så. Så vi må finna bricks.
Okej. Ska vi se? Okej. Gå i huset, är det fler bricks då? Jag vill ha fler bricks. Fler bricks. Fler bricks. Kanske jag må gå längre upp. Dö. Aha! Kul! Okej, låt oss prova. Okej. Yes! Bullseye! Yay! Jag redde det. Åh, där får vi en slik. Åh, det är rigg. Det är skicklig rigg. Då går vi in här. Så ødelager vi ting her. Ødelager masse rullvis. Ødelager masse rullvis. Kan han ødelegge? Ødelager masse rullvis. Klart han kan. Det var lenger opp der. Og du fyr, du får ikke angripe meg akkurat nå. Neida. Hallo? Au! Din bæsj opp. Bæj opp. Okej. Okej. Så. Ja, de var ikke så like. Ok, så den skal være sånn. Ok, og den skal være sånn. Nei, den var riktig, tror jeg. Ingen av de var sånn som jeg ville ha nå. Ok. Så kommer det så evigheter. Oi, oi, oi. Er det den vi vil ha? Ja, da er det den vi vil ha. Så er det den siste. Nei, æsj. Ikke sånn vi vil ha. Sånn, ja. Nei. Ja. Ja! Perfekt! Så gøy da. Ja, det var den vi ville ha. Klar. Så... Da går vi bort hit. Og så henter vi denne igjen. Hoi, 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 her kommer jeg. Hoi, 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 her kommer jeg. Hoi, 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 her kommer jeg.
Hoi, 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 her kommer jeg. Jeg klar, jeg klar, jeg klar for noe nytt som skal skje. Jeg klar for det som skal skje nå. Og hva skjer? Yay! Da bare ødelegger jeg alt og ser hva jeg kan finne. Finner jeg noe spesielt kult? Nei. Ok. Men... altså... der, kanskje? Ok. Hva handler dette om, da? Hva? Åja. Ok. Han vil ha den. Og han vil ha... og han vil ha den. Sånn. Ja da. I've got enough bricks to build that T-Rex. Ok, da. Kan vi gå bort hit, og vi kan gjøre det vi alle har ventet på. Vi kan ta den her og bygge en T-Rex. Der, ja. Så den kan vi altså... kan vi gjøre med den? Oh, vi kan ri på T-Rexen. Ok. Det er kult. Eller kunne vi egentlig... kan vi egentlig ri den sånn? Spille ri den? Eller er det bare en cutscene der vi rir den? Yay! Levelet! Gjort ferdig. Da er vi kommet ett steg videre. Det er det er kult. Kult. Ganske kult. Goal breaks! Sånn! Sorry. Så nå skal vi... bare komme oss til der vi kan trykke på pause og komme oss ut av dette spillet. Og så vil jeg si ja da. Ok, vi ser denne først. Oi. Oh my god. Det her også. Åja, vi kan faktisk løpe rundt med en dinosaur. Ååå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 å, I'll kill you. Men ok, dette her fortsetter vi med neste gang. Det her var sykt kult. Dette her skal vi fortsette med neste gang, altså. Så husk at hvis dere liker kanalen, abonner på den. Hvis dere liker videoen, trykk gjerne på tommeloppen. Som er nedenfor. Som er rett nedenfor den lille skjermen. Eller den skjermen på, rett nedenfor videoen. Så... da snakkes vi neste gang. Hyggelig med kommentarer, vet du. Så det blir jeg glad for. Så... det hadde vært hyggelig. Så, ok, vi snakkes... neste gang. Dette skal vi fortsette med. Ha det bra! Hva er Rex's connection to my